Jeg føler at jeg ikke har sittet foran kamera på evigheter, og det er sikkert sant. Ja, så, ja, jeg har ikke sittet foran kamera på en stund, og det her er så deilig. Altså, nei, det er så deilig å sitte foran kamera igjen, og... Så, ok, jeg har fått veldig mange spørsmål, i hvert fall nå som kanalen min har blitt veldig mye større. Vi er snart på 30.000. Faren min skal være med på en 30.000 spesial, så jo fortere jeg får 30.000, jo fortere kommer den videoen. Det er veldig mange som har spurt da, i hvert fall ettersom nå som kanalen har blitt mye større og sånn. Hvordan er det å være YouTuber? Hvordan er det å få så mange ting gratis? Hvordan er det at folk kjenner deg igjen? Hvordan er det egentlig å være meg? Og jeg tenkte, vi lager video om det. Yeah, we do. Så jeg vil bare først si at jeg er ikke Miley Cyrus eller... en kjendis, takk. Zac Efron. Jeg er en YouTuber, og det er folk som faktisk ser opp til meg. Det er helt fantastisk. Det er det beste jeg hører. Så hører jeg ikke. Og det er folk som ser på meg, og synes det er stas faktisk å møte meg. Og det synes jeg også er, dritgøy for meg også. Og det kommer jo altså et par positive og negative ting med det her å være YouTuber. Og jeg tenkte at denne videoen kommer sikkert bli dritlang. Men jeg prøver å dele opp litt, og starte med litt forskjellige ting og sånn. Og vi kan starte med hvordan det er å være meg, eller hvordan det er nå. Det å være YouTuber, det krever veldig mye tid. Det krever veldig mye energi, og veldig mye jobbing. Det er veldig mange som kanskje tror at vi bare, siden vi elsker å gjøre det her, så er det ikke slitsomt, og man blir ikke lei, og man må ikke ta pauser og sånne ting, og jo, det må man. Bare å si det sånn. Jeg elsker det her, men det er ikke alltid dager jeg har lyst til å redigere, det er ikke alltid dager jeg har lyst til å måtte filme, og det er som, jeg har alltid tid på en måte, eller når jeg har tid, så har jeg tid, men jeg må også ha energi og glede til det. Og det er ikke noe man bare plutselig setter foran et kamera og bare endrer humør, for det gjør i hvert fall ikke jeg. Og det kommer jo også veldig mye annen jobbing som, utenom at man må filme og redigere. Altså, det er veldig mange som spør sånn, hvor lang tid tar det egentlig å filme en video, redigere den og få den opp på kanalen? Og det kan faktisk ta en dag, hvis jeg er heldig. Men selve det å filme tar jo kanskje en time, kanskje to. Det å redigere, det kan ta fra 2 til 8 timer med meg. Spesielt hvordan videoen er. Og også redigere thumbnail og musikk i videoen og alt sånt der, det tar mye tid. Jeg må også finne titel på videoen. Det tar også litt tid. Og alt i alt så tar det her veldig mye tid, og ved siden av det her med selve videoer og alt, så har jeg veldig mye mailer jeg må svare på. Veldig mange fakturer og sånne ting jeg må faktisk skrive og fikse og alt sånt der, og sponsorvideoer og sponsorpakker, altså. Det er veldig mye, men jeg synes det er så gøy, så jeg velger å gjøre det både i helger og ukedager. På en måte, jeg er alltid tilgjengelig på mail. Altid. Og det er så bra med å være YouTuber og ha det som en slags jobb. Jeg er fortsatt i den fasen hvor jeg vil kalle YouTube jobb og hobby. Jeg er veldig usikker på om jeg kan kalle det en jobb. Jeg vet at det er jobben min siden jeg får inntekter av det, og jeg tjener penger på det, og jeg jobber med det. Men det blir fortsatt litt unaturlig for meg å kalle det en jobb. Men det er jo det det er. Det er jo det det har blitt. Men samtidig en jobb hvor jeg kan ha det sinnssykt gøy. Samme som Selina sin video, hvor hun snakket om YouTube selv. At det er veldig mange som legger jobbordet veldig negativt, og jobb kan jo være veldig positivt. Altså, det er veldig mange som elsker jobben sin. For eksempel kanskje de på VG, eller ja, de som er på TV, de må jo elske jobben sin. Fleste, håper jeg. Et annet spørsmål jeg får veldig mye er inntekter og penger, og det er veldig mange som lurer på om jeg tjener på kanalen min. Det svarte jeg jo egentlig på, men ja, jeg tjener penger på kanalen min, og jeg kan forklare litt da, forskjell på sponsor og vanlige videoer og sånne ting. Jeg kan starte med min vanlige inntekt i måneden. En viss sum jeg tjener hver måned som jeg får gjennom Splay, fordi jeg er medlem av Splay, så da, eller Splay er min partner, og da tjener jeg også penger på mine egne videoer, og annonser for eksempel, før videoen. Det går på views og annonser og alt sånt der. For hver som ser videoen, og hver som ser en annonse før videoen min, så tjener jeg en viss sum. Og det er spesielt hvor mange videoer, og hvor mange som ser videoene mine, hvor mye penger jeg får i måneden. Jeg kommer ikke til å nevne hvor mye penger jeg får, men jeg kan si at det er noen tusen da. Ja, og så har vi sponsorvideoer. Ok, vi kan ta det her i en egen spalte. Sponsor, for det er veldig mange som har lurt på noe med sponsor og alt sånt sponsorting egentlig. Så en sponsorvideo, der kan du enten få, eller
du burde ta penger for en sponsorvideo. Du tjener ingenting på å ikke ta betalt for en video hvor du får ting sponset. Ok, vi kan ta et eksempel sånn at man får produkter fra en nettside. Da kan man ta for eksempel at man får for eksempel, la oss si, en sminkekjede da, en sminkebutikk på nett. De spør enten meg, eller så spør jeg de om jeg er interessert på en måte. Det er ikke alltid jeg som spør om å bli sponset, og det er ikke alltid de som spør om jeg vil bli sponset. Det er liksom, det går begge deler. Og hvis man skal få motta for eksempel sminke da, så kan det hende at de gir deg et gavekort på den nettsiden, og da får du på en måte, ja, la oss si 2000-2500 kroner, så får du velge sminke for den summen. Og det er liksom, det kan være din betaling hvis ikke du på en måte ønsker enda mer betaling ved siden av som i vanlige penger. Men det har ikke jeg gjort når jeg har fått sminke til så høye summer, da har jeg valgt det liksom, ok, this is my price, maybe, ok, yeah. Og da så kan enten du eller dem komme med forslag til video, det bestemmer dere sammen. Eller så kan du egentlig bare gjøre hva du vil med det du får. Det har vært veldig mye forskjellig. Og så er det noen som på en måte gir deg, for eksempel klær da. Da kan jeg enten, hvis du blir sponset med noen klær, så kan du enten bli fortalt at du kan velge ut 10 klær, eller du kan velge ut klær til den og den summen. Så det er veldig forskjellig hvordan kjedene vi gjør det. Det er veldig vanskelig å forklare det her. Og sponsing, det skjønner jeg ikke hvorfor folk tar negativt. Til dere som tar det negativt, hvorfor? Altså, jeg fikk en forferdelig lang bibel av ei som var veldig sinnet på meg. Fordi jeg nevnte så vidt på Snapchat at Mac, sminke-merket, hadde lyst til å sette meg på presselista, altså at jeg får produkter av dem hjem gratis uten at jeg må vise det eller noen ting, bare for at jeg skal prøve det ut og gi tilbakemelding til dem da om hva jeg synes om produktene. Og da var det jeg som sendte meg en sykt lang melding. Dette her skrev hun, og hun skriver da at jeg ikke gjør en dritt for å få det jeg får, at jeg bare sitter på ræva mi hjemme mens andre står opp tidlig om morgenen. At jeg burde være mer takknemlig, skrev hun i de neste meldingene, at henne skjønner ikke hvordan jeg sitter her og ikke har dårlig samvittighet, mens barn i andre land sulter, alt sånt der. Og da ble jeg sånn, altså jeg ble ikke såret, men jeg ble skuffet fordi jeg bryr meg veldig litt om hvis jeg får hat. Det er veldig sjeldent at jeg får hat, men når jeg får så driter jeg egentlig i det. Men når man bruker så ekstremt lang tid på å vise at man er så sjalu, da ler jeg litt, men samtidig blir jeg litt provosert på grunn av det hun påpeker at jeg gjør, og slike ting. Jeg kan fortelle at jeg gjør alt for å få det jeg får, spons, altså pakker jeg får, penger jeg får, sminke, klær, altså alt det jeg får er lønna mi, men det kommer i forskjellige former. Og det at den personen da anklaget meg for ikke en dritt for å få masse gratis og heldige meg, og hun sa rett og slett hun var sjalu, da begynner jeg liksom, jeg jobber like hardt som en vanlig person på jobb. Jeg jobber kanskje faktisk mer andre dager. Jeg jobber i helger. Jeg jobber når jeg vil. Jeg jobber nesten hver dag med det her. Og jeg tjener ikke langt nær så mye penger som de på Meny eller på Rema tjener. Men den summen jeg får, eller de pakkene jeg får, det er min lønn, og det er det jeg får da for jobben min. Og jeg synes det er veldig deilig. Jeg er stolt av meg selv at jeg har kommet så langt at jeg faktisk får lønn på denne måten, og at jeg får lønn for det arbeidet jeg har gjort i flere år. Men det er jo, jeg skjønner at folk er sjalu. Jeg skjønner at folk synes det er negativt at jeg får gratis ting. Men samtidig så skjønner jeg det ikke, fordi jeg får prøver, viser. Dere får tanker, meninger, og kanskje jeg også burde kjøpe det. Jeg gir jo dere tips. Altså, det er jo, ja, selvfølgelig, jeg gir dere tips om å bruke opp lommeboka deres. Ja, kanskje ikke så lurt meg da. Men jeg gir jo dere tips og anbefaler dere ting som jeg selv har prøvd å få. Mange av dere setter så stor pris, og dere sender meg så mange meldinger. Tusen takk for at dere tipset meg, eller tusen takk for at du tipset meg med denne concealeren. Den er så bra, og ja, og mange spør meg om masse forskjellige ting, og jeg setter veldig stor pris på det. Nå er det bare denne personen jeg har fått slengt dritt om da, via spons.
alle andre har vært så snille og liksom vært så glad på mine vegne, og det gjør meg så glad. Men jeg ville bare forklare hva spons er på en måte, og hva du gjør. Jeg kan si at jeg tror ikke du får, for det er mange som spør sånn, hvordan kan jeg bli sponset av Mac, jeg jo, eller hvordan kan jeg bli sponset av Junkyard, og jeg tror, altså jeg er ikke så veldig sånn innblandet i det her, selv om jeg har samarbeidet med mange i flere år nesten, eller i hvert fall et år. Men jeg tror i hvert fall at du må ha et publikum, du må ha enten en Instagram-konto, en YouTube-kanal, blogg, med nok følgere da, til at du kan selge et produkt på en måte. Jeg tror ikke det hjelper at du er deg selv og bare får det hjem, og så bare legger du ut på en Instagram med 100 følgere. Jeg vet ikke, men jeg tror ikke det går. Men det kan jo hende med sånne små kjeder og sånt. Og så lurer veldig mange folk på når jeg begynte å bli sponset. Det var vel når jeg hadde rundt 2-3 000 abonnenter, så begynte jeg på sånne sponsemeldinger fra kinesiske sider. Og da, selvfølgelig, jeg tok jo alt jeg kunne på den tiden, fordi jeg syntes det var så gøy. Og jeg tjente jo ikke noe ved siden av, egentlig, kanskje 300 kroner da. Men 300 kroner var nok for meg. Jeg tok jo imot det jeg kunne og prøvde ut, og ettersom jeg fikk flere bedre sider og kompanier og sånn som ville sponset, så droppet jeg jo de gamle og så bytte jeg ut med de nye. Så det er en veldig god erfaring å begynne med de små kjedene og jobbe så oppover da. For jeg har lært veldig mye gjennom det. Hva mer skal jeg snakke om spons nå? Det er liksom, jeg har nesten nevnt alt. Ja, og så kan vi gå over til kanskje litt sånn gjenkjenning på gata, hvordan det er å liksom ha en YouTube-kanal og være blant folk, om man kjenner sånn. Jeg kan starte med sånne venner og sånt. De har sagt til meg, i hvert fall, jeg vet ikke hva de tenker, nei da. Men de har sagt at de synes det er veldig gøy, og er stolt av meg og alt det jeg har fått til. Sammen med familie, de støtter meg veldig. De var ikke så støttende, om jeg kan si det sånn, i starten, for de visste ikke hva det var, og litt sånn der. Men etter at jeg fikk 10 000, det var da de kom inn i bildet og liksom brydde seg, og ettersom jeg begynte å tjene mer og sånt. Jeg bare sånn, hvis dere tror at jeg hadde stoppet med YouTube hvis ikke jeg hadde fått penger for det, så tar det feil. Jeg hadde fortsatt det uansett om jeg hadde fått penger eller ikke. Det er ikke det som teller. Der ja. Familie er jo, det er faktisk veldig gøy, for de driver og forteller det til vennene sine og sånn, og snakker litt om det, litt sånn bak ryggen da. Og jeg synes det er greit, så lenge det ikke er noe de har misforstått og sånn. Når det er på gata, det er veldig mange kjente og veldig mange ikke kjente som spør sånn, kommer folk bort til deg på gata og spør om bilde og sånn. Og ja, det skjer faktisk veldig ofte nå, eller jeg kan ikke si sånn veldig ofte, men hver gang jeg er i byen da, for eksempel Tønsberg, så er det en som kommer bort, og det synes jeg er veldig, veldig koselig. Ikke tro at dere ikke kan komme bort til meg, ikke tro at jeg kommer til å si nei, for jeg kommer alltid til å si ja, til å ta bilder med meg og hilse på meg, og jeg synes det er så koselig. Det er jo det jeg setter mest pris på, at folk kommer bort og prater med meg og bryr seg liksom da. Det er, it's amazing, you know, it's awesome. Jeg treffer folk som ser på kanalen min veldig ofte, og jeg setter veldig pris på de som prater ordentlig, og kanskje ikke bare om YouTube, men liksom blir kjent med meg da, som person. Og det synes jeg er så fint. Og jeg kan ta som et eksempel, jeg var på Slottsfjellfestivalen, og der møtte jeg så mange som var så søtte og snille, og nei, det var kjempegøy. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal prate om, for jeg bare babler og babler og babler. Jeg har ikke noe sånn det og det og det og det. Og en annen ting som veldig mange har lurt på er sånn, er det flaut at folk ser på videoen dine og er vennene dine og kjent og sånt? Og nei, det er ikke flaut nå lenger, men det var jo flaut i starten. Selvfølgelig, det var dritflaut, jeg hatet det. I hvert fall når jeg satt i kantina og så skrudde folk på den, da ble jeg sånn, why? Jeg vet ikke, jeg tror kanskje jeg har gått gjennom det meste, men jeg føler at det er noe som savner mangler. Jeg har laget en video på hvordan starte med YouTube, den laget jeg for et halvt år siden, tenker jeg. Og jeg kan linke den under hvis du vil se på den. Og ja, jeg tror jeg har gått gjennom det meste, altså. Jeg har jo nevnt det meste, jeg har bare boblet masse, så jeg vet ikke hvor bra denne videoen ble, men hvis du likte den, og hvis du fant tingene spennende, så bare gi den en thumbs up, you know. Og gjerne liksom legge inn noen videoforslag eller et eller annet, sammen med en kommentar eller et eller annet under infoboksen, nei, under i kommentarfeltet. Ah, shit. Så ja, da snakkes vi i min neste video. Ha det bra!